men jeg klarer ikke å se Saudi-Arabia nå. Jeg kan se det med mine briller. Etter den båten som ligger på sjøen der, så gjenger Jordan ned og gjenger opp i null. Det er en dal som begynner der, og etter den dalen begynner Saudi-Arabia. Du ser noe bak der. Da skal du gå ned i null. Ja, ok. Den båten som er helt dypest der, ja. Bak den, der er for det. For nå kan store fly lande her i en helt annen måte enn tidligere, så det kommer til å bli veldig attraktivt å reise til Eilat, som har sommer hele året.